Velkommen til vår filmkarusell. Her vil du se en cirka 30 sekunders lang film fra hver utstiller som deltar på messa. Øverst til høyre vil du se et grønt symbol dersom utstillerne tilbyr noe av det du har krysset av for i interessetesten. For at du skal komme videre til neste film, må du trykke på en av prioriteringsknappene. Pri 1 fordi du ønsker å se nærmere på i messehallen. Pri 2 fordi du kanskje vil se nærmere på. Pri 3 fordi du ikke er så interessert i. Når filmen er halvspilt, lyser prioriteringsknappen opp og blir klikkbar. Dersom du ønsker å se hele filmen, må du vente med å klikke på prioriteringsknappen til filmen er ferdig. Dersom du tar pausa eller logger ut underveis i karusellen, vil du komme tilbake til der du forlot når du logger på igjen. Når du kommer tilbake til messehallen, vil utstillerne være markert med fargen gul, grønn eller grå, basert på dine valg i filmkarusellen.